Nå skal jeg vise hvordan man lager string art. Du trenger en plankebit, en hammer, spiker og garn. Man kan lage all slags mulige mønster når man skal lage string art, men jeg skal vise hvordan man lager et hjerte. Så vi begynner med å spikre fast spikere i planken, i det mønstret vi vil ha. Og vær forsiktig når du hamrer at du ikke treffer fingeren. Vi slår den ikke helt inn, fordi vi skal snurre garn rundt den etterpå. Vi tar garn, og så skal vi surre det rundt spikerne. Vi begynner med å feste garnet i den første spikeren, og da tar vi bare en helt vanlig knute. Og så surrer vi den rundt hver spiker. Så bare fyller vi inn så mye vi vil. Når vi har surret den rundt så mange ganger vi vil, så klipper vi av og knyter den fast i siste spikeren.